Ja, Hanna, da har vi signert en ny kontrakt med Aversnes. Hva er det som er så bra med Aversnes da, som gjør at du vil gå på en ny sesong i klubben? Nei, de har jo alltid siktet mot å nå høye mål, og det har jeg som spiller selv også. Så det passer meg bra. Ja, så bra. Du har jo spilt mye i år. Hva, kan du si litt om årets sesong? Ja, det har jo vært en ny posisjon ettersom jeg har spilt fast for min del. Og så har det ikke helt gått etter forventningene, men sånn er det jo, sånn er fotballen. Og vi skal gjøre alt vi kan for å nå nye høyder neste år. Ja, så bra. Nå går du jo på et nytt år i Aversnes. Hva tror du om 2019-sesongen? Nei, jeg tror det kan bli en veldig spennende sesong. Nå får vi Thomas opp på laget, så jeg tror det kan bli bra. Så bra. Gratulerer så mye, og lykke til. Takk.